skulle vi for å be sammen, og for å inn i Galaterbrev. Takk Herre Jesus for at vi kunne være samlet i det om tøtt år som tøtt folk. Synkjende lovsang, jeg har samfunnet hver i annan, og be her om at hun vil nå teka henne bådskapen og ikke lade brevnen, og at hun vil hjelpe oss å få egen opp, ene for en for hvordan går til øst vi okken. Og vi ber her Jesus om at Galater brev skal ikke okken til at leva rødt liv, men ikke som grunn av øtta og røyne å leve opp til et eller annet som vi halte til forvantar av okken, men grunn av kærleika. Og løyva til herfram at jeg gjør et versk som du vilt ui okken. Prøys og over ditt navn, åpna heilig ande året til det, Gjemmer nøye, styrke, myndelaika, kinnsemme at hele ditt år. Hjelp å kunne skilja, hjelp å kunne føle, og hjelp å kunne gjøre. Og i Jesus navn. Amen. Jeg har omgang til se trælahalt. Jeg har omgang til vittne trælahandel. Men jeg har sett filmer som viser rævleikan av gamla trælahandelen som var i Middelen Afrika, Europa og USA, den såkallade trygganshandelen. Jeg har eisen sett dokumentarsendinger som avduga trælahald av bøttenen og rævlen og arbeidskåren i Asien, og eisen trælahandel av unge jenten og i våre selter som sextræler i Europa. Og i det, og akkurat døven. Det alltid en djarvemever, eller en sterk kvinna som tårer å trakke inn i bardagen. Jeg ser det folk i frelsen. Jeg viser nøye, og jeg bor fri. Og selv om det var misskilt, og selv om det var hoaie, og eisne i omkringføren dripen, så det her verst. Jeg har også om folk som i søvende, William Wilberforce, Abraham Lincoln, Martin Luther King, Mahatma Gandhi, Nelson Mandela, Desmond Tutu, Mor Teresa, og sånne andre som tørte å tale og å peike av godgivna ratten til en og hver menneske at livet som en frelser med over, eller som en frels kvinna. Men da man hikker disse folkene som har tåret å trakke i karakter, så det alltid folk som har en karakter. Jeg ser ei kjenning hos mennesken vær til at bådskaper tarra samsværer vi tarra livihått, tarra livsstil. Bådskaper og bådbere harmonerer. Livsvirer og livsstiler vær i samliv. Mahatma Gandhi sier såleis, let alltid tankar og år og gjerer samsværa. Her regner tankar, så så for alt det være bedre. Og dette bardes han fire. Abraham Lincoln sier såleis, ta jeg alt kjem til alt. Så tel det ikke hvordan negve år du har livet, men hvordan du levde til år du levde. Paulus var en slik mever. Bådskaper, bådbere, harmonerer, livsvirer og livsstyler var i samliv. Han var djarver nok til å trakke inn og berges for nøye, for frelse og frie som Jesus Kristus bjør fortapt om synderen. Han var miskylder, han var hoaver, og til endan gav han sitt liv for sin bådskap.
lovlæreren i Galatia, som vi der, og som vi langt har lært å kjenne, så av Iva trovire Paulus her. Her kommer inn i samfunnet som Paulus nekv år fra man undan hei ståna, og tar så hentan Ivan at verne Paulus en reilig maver, våre hans motiv rein, og så var jeg så av Iva trovire hans herre. Men han var djarver nok til at verja seg, og eisen til at tåre at teppa hese målstøve menner. Vi har vise av at bådskapen som han predikar i samsvarer vi båberan, altså han levde et rattvist liv. Og det gjør han vi at nå begynner å fortelle sånne livsøve. Hvordan han kommet til seg, hvordan han var åren, hvordan han nå, og hvordan han ser inn i framtøyene. Så la oss være Paulus. Da vi kan slå på Galaterbrevet, kapittel 1, som Paule mynte jo nå før møten, leser Galaterbrevet atter og atter, så det kommer fire av møtene. Teksteren, han lyst til hver vik, så har jeg sett at det er klar å mottake henne teksten og bådskapet som færre i kjøkkenen. Galaterbrevet 1, og vi skal lese fra vers 20 og lykke til enden av kapitlen, så det er en stor bita i det. Vi tar jo bare 1 år til Galaterbrevet. Hvis vi tar vers for vers, så blir det nesten 20 årene. Vers 20. Tale no mennesken til vildar eller gode. Eller røyne jeg toknas mennesken. Røyne jeg toknas mennesken, så vær ikke tjener Kristus her. Så det skal jeg lede deg videre, brøver, at evangeliet som har predika ikke menneskeversk. Jeg har jo heller ikke finnet det, eller last det av noen mennesker, men vi åpenbering Jesu Kristus. Tid har jeg jo hørt hvordan jeg ber meg et før, da jeg levde som jøte, at jeg og medelig har søkt det et sankum og gods, og ødde henne. Jeg får langer og jødedommen enn mennesker jaunaldrar i folkemønnen, og jeg var enn utenare for lærdommen fedremønnen. Men ta ui gode lykai, som ur morløy vi hei tidsim vi ut, og som kattla i med vi nage søyne, at åpenbæra sånn søyn ui mer, for at jeg kunne kunngjøre evangeliet om han middelhetningene er. Ta spurte jeg ikke vi det samme, holdt og blå til oss. Jeg får heller ikke nian til Jerusalem til terra som undar med våre apostlar. Nei, jeg får borster til Arabia og kom så atter til Damaskus. 3 år settene, eller 3 år etter dette, får jeg nian til Jerusalem at lære Kefas til Peter apostel jeg kjenner. Og jeg stekker vi honom 15 dier. Men av henne apostelen sa jeg ångan, best Jakob, bror herrens, sa jeg. Det som jeg skriver til tikkere, for jeg er ikke en Guds vittne at det ligger det ikke. Så jeg ferie seg i Syrlandet og Kilikia. Men personlig kjente henne kristne sankommene og Judea med ikke. Det hørte best. Han er oversøkte at dere predikar nå evangeliet trunnene, som han einafer atleie at øya. Og de prysa gode fyrir meg. De prysa gode fyrir meg. Jeg har 2 punkter der. Først, bådskaperen som vi predikar må være ratturs. Nummer 2, båberen som predikar må liva rattvust. Det er det som er teksten lærer dere. Først, bådskaperen som vi predikar må være ratturs. Og det første som Paulus lærer dere i vers 20 i dette, at her var rattan bådskap, at vita hva i motivene som tjene honom vi. Og det er vers 20. Tale no mennesken til vilde eller gode. Eller røyne jeg taknas mennesken. Om jeg røyne jeg taknas mennesken, så jeg alls ikke tjenere Kristus er.
Vi gjør når det ser ut som at disse lovlærerne kommer inn og har sagt at motivene til Paulus bare for å få noe bors ur det fortjallige, eller for å ha makt i det lett landa. Og Paulus sier beina veien, jeg strøyes like nek som tid, og jeg så vidt det gjør vi motiv. Hvor gjør jeg det som vi gjør? Røyne vi som vi gjør at toknas mennesken, være vildre mennesken, være prysere mennesken, at mitt navn skal være kjent, og så videre. Eller gjør det til at jeg har en grunnleggende kærlighet til Jesus. Og det som han sier i versen til at hvis poenget som å få noe ur rent menneskelige, så har jeg lengst hatt bleket det som jeg gjør fra meg og gjort helt noe annet. Det er ikke nevnt at han er Kristus. Det er ikke nevnt at komme inn i en samkommer hver ligelærere kommer inn og har ransning for bådskapen som han vil predike. Han brenner for Kristus. Han brenner for som kærleggene som han hever for Kristus. Hans motiv er ikke at toknast mennesken. Hans motiv er grunda og en djupan kærlegge som han hever til Jesus Kristus. Og så sier han i vers 11 og 12 at evangeliet som vi prater ikke kommet til min åpenbering. Jeg kan lese verset. Det skal jeg lade dere vite, brøver, at evangeliet som jeg prater ikke menneskeversk. Jeg har heller ikke finnet det eller last det av noen mennesker, men vi åpenbering Jesus Kristus. Evangeliet som jeg prater ikke menneskeversk. Det ikke noe som kommet fra mennesken. Det ikke noe som jeg har hørt andre fortelle. Det ikke noe som jeg har lært av skolebønnsjen. Det noe som kommet ved åpenbering hele andans iver med, som vist mer av hva Jesus har gjort. Om det menneskeversk, så blir det dette at jeg skal arbeide meg fram og arbeide meg opp til at nå her til at nå det god nok. Det som at si til her i morgen at man begynner fra attaste bunch at arbeide seg fram til at være verdre å sitte av fremste bunch. Hvordan det er å konstruere seg til det? Hvordan ofte hører man ikke til at jeg ikke verdre å komme her på en og så videre. Om det bådskapen som vi kunne gjøre i akkurat samkommen, at du skal gjøre hatt der, livet såleis, og være på handamaten, ikke hatt der, og så videre. Det menneskeversk. Det er slett av livet til listen, men åpenberingen som han finner, sier han, et evangelium som vi slett ikke har handatøkker av, som vi slett ikke kunne kontrollere, som han har givet oss ved åpenbering hele andans. Jeg vil ikke leste det skolebønnsje. Jeg vil ikke si det ved øre mennesker som har smakt en bådskap i meg. Jeg har lært dette selv ved Herren. Det er det som jeg sier. Heile anden og i sinne visdomme og vitan åpenberer Kristus fyrir okkun og åpner okkar hjørstu og okkar sinne er suttja sannleikan. Vi kommer ikke at skilje evangeliet annars. Paulus sier det han 4 Korinthere 2:14 hitt naturliga mennesker, en person som ikke kommet til trygg for Jesus Kristus. Han teker ikke vidt høy som anda Guds høyre til. Det jo honom dorskaper. Han kan ikke kjenne det til at han blir dømt andalig. Og det som Paulus sier her på at et og hvers menneske som skiler evangeliet og som teker vi bådskapen om at Jesus Kristus bjør okken inn i samfunnet vi ser selv og han sier, jeg nok, punktum, og ikke annet skal ha træt. Bare givet her vi til at hele anden leder opp sinne og hjerte skilja evangeliet. Alt annet ikke evangeliet. Paulus visste at for jeg kan skilje etter, måtte komme vi åpenbering Guds. Han må åpenbere det. Han må komme til munn og vise meg det. Og det samme vi åkken det. En og hver som sitter inne her det, som kommer til å kjenne Jesus Kristus, til ikke grunn til hva du gjør det, eller hva jeg gjør det, eller hva jeg skilte eller ikke skilte. Til en av grunn til at han åpenbere for meg. Lad mitt sinne opp og min hjerte oppfyre hvor han og jeg tar imot. Det evangeliet. Tog det så områdende for oss at kjenne bådskapen. At kjenne hva det som skriften lærer.
at bruka tøy sammen vi gode på den måten, at jeg eier dette her sjølver sammen vi honom. Hette å bære han for meg, kære brøver og søstre som i morgen, som de kjenner Herre Jesus. Ditt livet ikke er tøy som vi prater her sånn i morgen. Til et godt supplement. Men til livet er til det personlige samfunnet ved Jesus Kristus. Og åpenbering, Hellige Andans, er vise til hvordan tid skulle leve et år. Bådskaperen som vi prater må være ratter. Men det neste punktet er dette, at livsstylere som bådbæren lever må være rettviser. Bådskaperen som er sørste søndag, sørste for ta seg om Galaterbrevet, brukte seg myndene om at vi er i en fengehuse, vi er fengar, vi er last inne, kjetene er snurret rundt om, og Kristus kommer inn, og han spranger dittene opp, han kommer inn i fengehuset her, som vi er. Og han sier, kom ut! Kom ut! Just vel, horen er sprangt opp, kom! Men at disse listene som stender skriver på vekkene, at du er ikke god nok, du er ikke verdt, du skal gjøre hatt, du skal ikke hit, og så vi er hindrer og kunne tåre å trakke ut. Men så trakker vi det ut. En av største trobleikene at Abraham Lincoln var vidt til å sitte trælehandelen ur gildi i Amerika, og træle var knapplega fryer ved til at ta i der marsjerer vi ut fra sin grum og herren, hadde det ångat sin affære. Negre av dem døye og i hungre til det finner ikke med. Negre av dem var fengt i atter av øren grum og herren, og negre funnet virkelig frelse. Til det samme mynden vi andre av løyven. Kristus hever bjerg og ur som fengehusen som synd hever fengt og ur. Han døy for okra synd. Han bjerg og ut vi trygg og se. Og han tever og ut i et landet. Men det er ikke et land som ikke hever. Vet dere hva Herren Jesus Kristus gjør? Det er at han tever og ut fra disse fengecellene og bjør og inn i en varsle. For jeg bruker myndene i Lukas 15. Hva ferien kommer sonen til eldre sonen og sier, kom inn i varslene. Vi gledes om at hun bror som er borstervilster er noe funnet natter, som er deier er noe livande. Kom vi inn. Til han varslen som gjør til at min livsstøyler brøytest. Det er ikke bare at vite at jeg er bjergar fra synd, og ikke noe mer enn det, men jeg må vite at jeg er bøyen fra her som fengehusen inn i en varsle, som for å avvirke mot liv. For at jeg kom tøymer i en varsle, hver fullt av listen henger av vekkene hva du skal gjøre, og hva du ikke skal gjøre, og så får jeg gjøre en varsle. Dansa vi Herren. Vi gledes og vi synger og vi har et helt samfunnet vi Herren. Jeg følges vi Jesus er at jeg føler hånden nær, jeg føler ikke elsker henne, jeg føler ikke omfemt henne. Vi prøver ikke å vite akkurat hvordan alt skal være i morgen. Jesus sier vi lærer sånn der, hva det fyllt med tar fyllt noen, tar ikke aner ikke for hva Jesus for å tege der i det, det kan man finne på i det, det kan man gjøre i morgen, og så videre. Tar fyllt bare hånden etter, og tar fyllt så se trykker. Til det som er varslet, eier jeg gjøre. Varslan ved Jesus er å løyve Jesus at øysa sin karlaga nyr i meg som gjør til at mitt liv forvandlas til et liv som er fyllt av karlaga, frie, glede, mildleika, trofeste, avvokst til andans. Avvokster andans kommer ta i løyve hele andanen at gjøre til versk og i mer som Jesus øyser sin karlaga nyr i meg og mitt liv brøytest.
akkurat hvordan vet de ikke ordentlig. Menneska båskaper det at du skal bare fylle seg listen. Hvis du gjør hatt der, så det ordentlig godt. Og hvis du ikke gjør hatt der, så det ordentlig godt. Og da blir det strøy. Nemlig. Begynner hva det listen være? Punkt 3. Jeg begynner kjørt her. Fylle seg ved Jesus at dansa ved honom. Til at äta vid honom. Til at leva vid honom. Til at omfender av honom. For de berga i ur en fengehuset inn i en varsle. En varslan og hun gjør og den ting vi åkken. At hun gjør med å sorga bunden det at øyelig ofta og gjør kyrkjon og sankommun så sier folk det at jeg kommer ikke møte til at tid så forferdelig god. Og det så ikke ut til at alt det fynes ordan og alt det var plass. Det så ikke ut som at det ikke var nægra trobeleggere i løven. Og de snakket omgående om hva de strøyest vi. Syndene og kyrndene og tankene i livet og tingene som vi har gjørst i forstøyene og alt det her forskjellige. Et samfunn av Jesus Kristus ser dere fri at ta seg om hvor jeg er en for hver. Det er ikke smegen ved å si at jeg var en person som er en for ikke fylles ved Jesus. Paulus gjør det her i teksten her på en. Han lærer oss at en båbære ærligere om sine forstøy. Legg meg til vers 13 og 14. Tid her var jo hørst hvordan jeg før bær meg et. Da jeg levde som jøte, at jeg omødelig herst søkte et sankom gods, at øye henne. Jeg får langer og jødedommen en menneske jaunaldre i følelsesmunnen. Jeg var enn utenære for lærdomme fedre mine. Paulus var ekstremer. Det er nok stått til å gjøre en personlig lysing av Paulus. Hva for type han er. Han er en øyelig brennende typen for det som han gjør det. Han får langer enn ødel hinne. Det som jeg elsker ved Paulus er at han er vittnesbord, eisen i apostelsønnen, han er trutja for vittnesborden ved enden av apostelsønnen. Han forteller opp og ærlig hvor han var, hva han strøydes vi, og eisen hva han strøydes vi enn i det. Han var Saul fra Tarsus, som var som maveren som hadde sett seg fire at øya samkommer Kristus her. Han heldte at Kristus øy leie alle bådskapen om god, og han skulle utrota det. Og av Damaskus møter han Herren, som sier, Saul, Saul, hvor søker du et mer? Paulus sier, hvor er du, Herre? Og han sier, løyver kolvelt, fra å være Saul fra Tarsus, til å bli Paulus, apostelen. Legg meg til at det ikke bare en ærlig som er forstått, men han er eimjuger om sine nødtøy, og han er bjerster om sine fremtøy. Vers 15-16. Men ta i god til lykke, som er morløyve her tidser meg ut, og som er kattlet meg ved nøye sønn, at åpenbære sånn sønn i mer. Jeg skulle kunne til evangeliet for hettningene. Så jeg dit, god til henne tøyer et land. Ta i gode lykke her. Elskjater. Nå er tøy. Nær tøy en tøy. Her det finnes ikke tøyna tøy vi. Ta i gode lykke. Kære bror og kære syster som kjenner Jesus. Gode lykke er bruka til. To erst vi i hans tøyaratlan. Legg mest til han sier,
at han hever en evig atlan vi ter og vi mer, som ur moerløyve hei tidsen vi ut. Åren du har blivit til som foster inne i busen av mamma dine. Hei god, og sånn evig atlan, gåar atlaner vi ter. Jeg brukar det som sitt anpå. Og til nøye Guds som kallar oss i teksten. Og så elsker jeg det her at åpenbæra sånn sånn og i mer. Ikke fantastisk? Det er bjerga i ord som henghusen noen. Ikke inn i et ångammal land, men inn i en av versle. Enda malet ved verslene er at du kommer å kjenne han som hever verslene. Og vi er kommet å kjenne han som hever verslene, vi er gjør honom meira lyk og meira lykur. Antallet lyve og det verk som god gjør og i mer og det er et innvortes arbeid som han gjør og jokken først og fremst. God er til verska innvortes og i mer. Og jeg predik evangeliet om han for hetningen. Det er et utvortes arbeid. Jeg gjør han ikke. Han predik evangeliet her som han var sendur. Paulus var sendt til hetningene. Legg meg ikke til kronologien her. Først et innvortes arbeid i mer. God er mer avhåver å gjøre et innvortes arbeid i mer enn å gjøre noe utvortes og gjøre noe med. Han er mer interessert i en personlig samfunn vi med. Jeg brøyder med for at det skal lykkes mer hånden og utstråle og avspekle han her som er kommet. Og her vi får hukse om å si, ok, hva burde jeg gjøre? Hvordan skal jeg gjøre det? Hva skal jeg doa? Og alle tingene her, det skal han sørge for det, men han skal først sørge for det, at vi gjør hånden mer lyk og avspekle Jesus. Og så kommer vi til vers 16, som viser å kunne halka en mann, først til Kristus, og så eisen til hans folk. Enden av vers 16 sier, jeg spurte ikke hold og blå til ras. Jeg får heller ikke ned til Jerusalem til Terra, som under meg var apostler. Nei, jeg får bort til Arabia og kom så atter til Damaskus. Legg meg ikke til hva Paulus gjør her beint. Han færes oppenberingsene av Damaskus ved noen. Kristus kallar han. Han fær en misjon, jeg fær ut til hetningene her. Så skulle man tro, og vi gjør det her alt for ofte. Ok, nå er det nye frelster. Nå er det sikkert for å komme i samband med de røtte folkene som kunne lære det. Og det er viktig. Men det som Paulus lærer oss i denne teksten er dette. At Gud har kattlet oss inn i et personlig samfunn ved seg selv, åren vid løyve ørene frem at jeg sier kvæt og hvordan. Er det vi? Hvis jeg så kjøtt som en kommer til trygg av Jesus Kristus, kommer vi munnen meningen, og munnen oppfattene, munnen måten å gjøre tingene på, og krystan iver høttet av nøren, så har vi langt myndet den personen. Det er viktig at vi tårer at løyve folket at huksa og føle og gjøre selv. Og at det trobladjen vi sånn ekon sankommun, og at det trobladjen vi sånn ekon sankommun leieren, som er drivner av makt, og at det var styr mennesken at han ville kontrollere øtlen, og glemme at hele anden er han som har kontroll av øtlen, iver øtlen. Paulus sier, jeg får ensamadler, ut i øyemørsene i Arabia, og helt han får helt nye kastet til Petra området, og Jordan i det. Her var det 3 år ensamatler sammen med Jesus. Og fikk åpenbære ødels tingene som han har lært med. Jeg lærte Jesus å kjenne ensamatler. Vi ødler til vidan og til bakgrunn som han heier fra jødedommen. Vi er nå åpenbære fire hånden, og det vil sette samband hvor Kristus er, og alle myndene i gamle testamentet. Alt hans vitan om myndene som peker av Kristus som skulle komme, gjøres livande fire hånden. Og han lærer å kjenne Jesus sjølver. Han lever sjølver sammen med Gud. Åren.
Han søker råd for øren. Det er ikke det samme som at vi ikke skulle søke råd fra noen øren. Slett ikke. God tøkker initiativet til et personligt samfunn. Men det personlige samfunnet, og det er det som sankomman skal livas sammen vi gjør. Sankomman fellesskap, og sankomman samfunnet vi undertrykkvande som hever så personlige samfunnet vi Jesus Kristus, og så deiler vi det sammen. Og det er det som Paulus sier i de neste versene, fra vers 18 og 19. Søgjane, 3 år etter, altså nå er det 3 år i mørsene, søgjane, 3 år etter ferie nye til Jerusalem at lære Kefas å kjenne. Og jeg stekker ikke hånden i 15 dier. Hine apostlene var ikke her, men de møtte Jakob, bror Herrens. Så kommer tøyen, ta og jeg tar ikke det her som Herren og vusten og jeg lodde det vi gjør. Paulus fornyer til Jerusalem at lære Kefas å kjenne. Det er en sånn vending. Det er griska. Man kunne jo omsette så leis. Så fornyer til Jerusalem og fornyer til Jerusalem bytte søver vi Kefas. Hver jeg fortalte honom mine søve, og han fortalte mer sine søve. Jeg kom å kjenne til at her var en samtale vi kunne annan, og jeg kjenner her på det som året søva kommer fra. Jeg forteller en søve, mine opplevelser vi øren. Og jeg så ikke en har funnet for meg, 15 dier. Paulus, fornyan, først var han hittet Peter, hesten apostelen som har fyllt vi Jesus fra byrjan, han var fiskemauer, kastet det fra seg, for å genga sammen med Jesus, fikk åpenbæra fra himmelen at han var Kristus, han nokta igjen, trutja fer, var endreist atter, og hei oppliva hvor Jesus var, kjente jeg personlig. Og Paulus sier, Peter, kan jeg fortelle deg mine søve? Og Paulus legger sine søve av båret for Peter og forteller at oppleving, og Peter, jeg synes ikke bare fyrer meg, mor åpner bare mer og mer, og Peter sier, man skulle tro at du har ikke lykkes flanges av Jesus som hev. Du sikker på at du ikke fylles ved noen? Varst du ikke at vi har skukket mange sånne her? Du har søvende samsvære. Peter sier, åpenberingen som du finner samsvære ved det som vi har lært fra Herren. Vi har bruk for å fortelle dere søver for øren, og dere oppfattende så vi kunne være rattleit, vi kunne være oppmuntret, vi kunne være etjeie. Men eisen til å være etjeie sier, jeg skal du er så ratterlig. Det er fantastisk at Herren har kallet det til hedningene, han har kallet meg til jødene, vi får hver som vi men vi har samme bådskap. Vi må kjenne bådskapen. Og så får vi det ut. Jeg kunne gjøre evangeliet. Hadde det ikke vi burde gjort mer her sånn? Ikke bare høyre med hverandre, det er vi en sånn predika, husbakker, og til å komme hjem til hverandre annan, og samfunnet utenfor møtetøyer, det sånn jeg skal gjøres. Kan vi vite hverandre annan, ikke bare ta så om vever og vind, men å lute søvner vi hverandre. Jeg låter erfaringene vi hverandre. Jeg lærer hverandre andre å kjenne av en andelig nivå, så vi kan edge og oppmuntre hverandre og rette hverandre ta det er nøyut. Det er det som andre liv er. Andre liv er ikke komme å møte. Det er en liten brøkdeiler av det kan vi komme og fylle tankene her, men så får vi ut av køyre av henne. Ønsken biler parkerer bare bensinsøyene etter tøyene. Bensin og så får han ut av veien her som han skal være. Vi kommer her sånne morgen og har bensin og tankene og så får han ut her som vi skulle være. Jeg kunne gjøre evangeliet og at fortelle søver for hverandre. Det er samfunnet. Det er det som sankomman eier av vera. Han heter Jakob Badja Jesus. Vi leser at Badjaner til Jesus flente at Jesus mina lute, men på andre måter er Jakob kommet til trygg. Og Judas, som skriver Judas er brev. Og det bliva disse stolene i sankomne i Jerusalem. Hine apostlene var ikke i Jerusalem, hese de der. De har sikkert vært ute av sin misjon, og tog hit han ikke der, men Peter var her.
Og hette tøyen ta i samfellashånden vil løgt av Paulus. Det så viktigt at Paulus sier dette. Tøy hese lovlæreren som var kommet fra Jerusalem til Galatia søtte nemlig at Paulus han var ikke i mover samkommen i årene han kom til tikkere. Det ikke godt nok. Og tøyer hans bådskaper ikke ordentlig ta rett. Paulus kommer atter og sier nemlig jeg kom ikke ved noen manna verskelig manna bådskaper, jeg kom ved det som Herren har givet meg. Men Peter hever stafest det. Er det vi? Peter hever stafest bådskapen som prater seg at Jesus pluss ikke anna den rette bådskapen. Peter hever sett seg stempel av det. Han har lagt samflagshånd av med stafest det. Så hver tid jeg sier at min bådskap ikke stafester at heimen som fylltes vi Jesus. Så leser vi vers 20. Det som jeg skriver til dere for jeg er Guds vittne er det likvid ikke. Det sannleik som sier. Og så leser vi til senest. Så gjerne ferdes de i Syrland og Kilikia. Syrland, det ligger her som Syrland det, men eisen inne i Libanon. Og Kilikia da hjørnet i Medelhavnen fer opp i Torskøye og så nye til Libyen ta veien. Kilikia la ut i landspersonen. Her oppe i hjørnet her som Medelhavet kommer opp i Torskøye i det. Det er Kilikia. Men personlig jeg kjente henne Kristus sankomne i Judea mye. Det er det samme som at sankomne i Jerusalem og eisen i æra sankomne som nå er plantet i Judea. De kjente slett ikke Paulus. De hadde ikke hitt han. Men de hører vittnessporene om den mannen. Og hva er vittnessporene? Han som oversøkte dokken predikar nå evangelium synne som han egnet for at det er et øye. Halleluja! Men her er brøyter. Hva er det ruslet den? Ta i bådskaperen og båberen samsværa. Bådskaperen og båberen er brøver. Hva er det ruslet den? Vers 24. Og de prysave gode fire med. Jeg hadde mannmøte i det her godsøtte. Hva var fokus i honom? Han sier ikke, og de prysave gode fire. Hva så fantastisk det er. Nei, det er prys av gode fire hva han er kjørst og mer, og hvordan han er brøtt med liv. God for ærene, god for heiren, god for tilbjørnene fra mennesken. Akkurat største motivasjon at henne Kristus er akkurat karlægje til hans herre. Og akkurat karlægje til hans herre hever sånne kjeldig ui at han øyser sin karlæga nere i okken. Han karlægen og det samfunnet er bare møvlet og en varsle sammen vi herren. Hver han slipper at omfevne okken og viser okken steve vi ser. Det brøyter min livsstil, det brøyter min hoksan og maten jeg er på og hvordan jeg livet. En kjente prediker med over London tog en dag en taxabil hjem fra arbeidet. Og da han er gått for turen, så oppdager han at bilføreren har givet noen nett for noen penger etter. Han teler en for seg, og første hoksene som han sier, hoksene er, takk Gud, hvordan går det å høre med? Hette akkurat nok penger til å betale råkningene hese vikene. Han får ut ur bilen og han blir gjengen mot husen, men han vet innes inni at men det er ikke mine penger. Jeg finner ikke for noen kvarter. Han bare sier at jeg skal bare tega det og fære til hus, det skal gjøre det som er rett. Og fer at til bilføreren og sier at du gir meg for deg penger atter. Og han sier nei. Jeg må vende vi, og han fer atter til taxisjåføren som ikke var ferdig sted enn, og sier, hva skal jeg, skilda, du gav meg alt for deg penger atter, du gjør det en feil, så gjør det vel, her er pengene. Taxisjåføren, han sier så leis, nei, jeg gjør det slett ikke en feil. Jeg hørte det tale siste sundag om å være ærligere og tale sannleikene. Jeg helt til røyna det å vite om til livet her som du prediker.
hvordan jeg også kunne ikke identifisere vi akkurat der. Og til lytla er vi ærlig. Og til lytla at bådskaperen samsvarer vi bådbæren. At min livsviser samsvarer vi min livsstil. Hvordan? Lister? Nei, stev. Vi varslene. Vi herren. Han skal vise hvordan det ser ut. Så min avbjøring som er enda i det er hendan. Om du tar seg om frelse, er du så villig at berges for at andre vil sett fri. Om du tar seg om nøye, er du så nøyryke personer. Om du tar seg for rettvise for alle mennesker, tør du å stande opp. At livet er rettvist. Om du tar seg om å være ærligere, eller ærlig, tar seg du sannleiken. Om du sier du vil livet for Jesus, livet du så til liv som han så frimyndelige levde. Det er frakt at lese om og høre søvner om Wilberforce og Lincoln og King, Mandela, Therese og andre som levde en bådskap som samsvarer vi tar livsstøyle. Mor Therese levde for sin søk. Da hun sier så at vi hukser om fadergadømme jeg vil svenker, eller nætjen, eller heimleiser. Men jeg vil yngster, elskaver og glemter er det største fadergadømme som er. Og vi må begynne heima at gjøre enda av slik fadergadømme, og hun levde og døye for sine søk. Martin Luther King sier, I have a dream. Og han døye for sin dream. Mahatma Gandhi, Nelson Mandela, sier såleis. Jeg vil ha fralsor er ikke best å blæka ens egne lunsjer av. Men fralsor er at liva fire at vira og øtja om fralse tja øren. En heil tjå liver ut det i ljósen av hva det som er en livte fire. Så, kan lade brev 1 lære okkur at ein og for mever og kvinna som ønsker at henne gode må kanna sine motiv. Er mine motiv menneskeøtte, jeg vil toknas menneskene, jeg vil populere med folk, eller er det godsøtte? Jeg vil litt av Kristus og navn høgt, og lade hans kærlega fløyme innom mitt liv. At ikke ha kontroll av akkurat uten de listene som jeg skal ikke, men løyve honom at leie meg hvem det er. En mever, eller en og hver mever og kvinne, som ønsker at henne gode for å få kritikere og forkynner. Som oftast innanifra. Paulus fikk sin forkynner innanifra, som heter hans bådskap. Og det gjør vi det. En og hver mever eller kvinne som god kallar at tjene seg fer jeg bruker tøy og øyemørsene. Moses, Elias, David, Jesus og Paulus brukte alle tøy og øyemørsene. Men det her bonden kommer fram. Det her vil gjøre klar til tjenest. En og hver mever eller kvinna som brukar tøy vi god i øyemørsene for ånga det gløyma lærdommene her. Og er heller ikke bensjen fire at fære ut av øyemørsene vidtja er hva. Tøy det her var godt. Korsene. Tøy øyemørsene var eisne en varsla. Sammen vi herren at dansa vi god. En og hver mever og kvinna som god kallar at tjene seg for at asanna. At god er meira avhår å gjøre sitt versk ui ser enn jøgnen seg.
Eller at løyv Jesus speklas og jøknen det som han ønsker at jeg skal vise ut etter. Og han får spørre hva det er gjørst, hvordan vel du og du, hvordan jeg vil være over. Han slett ikke interesseret over det tog, før han ser hvordan åpent det verst, eller at Jesus skynda i jøknen til et løyv. Og en og hver med eller kvinna som god kaller at henne ser, for eisen er at oppleva at jeg glede at andre mennesker for jeg prysa gode til å tøyt og mot løyve brøyt. Kona min kan prysa gode hvis jeg er brøytest. Jeg kan prysa gode hvis jeg er unbrøytest. Mine bøtten kunne prysa gode hvis jeg blir en bedre pape, en bedre maver, en åpnere og ærligere maver, som tar at vise av mine veikleikere og eisne mine styrker. Folk tiltrekk til mennesker som åpen. Be jo om å være sterk og være veik. Be jo om sånne feiler og eisne om sånne gode gjør. Å være åpen og ærlig det som gjør gode største heier og største prøys. Ikke så vamleslitt som en tryggvande som sier seg elsker Jesus og spiller så om at alt i finnes ordan og har ånga trobeleggere og alt er heila. Men så har du ikke bruk for Jesus som denne frelsere hvis alt i ordan seg der. Det her evangeliet kommer inn. Jeg vil ha bruk for Jesus og kvante. Jesus er ikke bare min frelsere fra en evig fortapelse, han er min frelsere kvanten evig eneste en det. Det er åkken til å være folk som lever frelse, som tår å trakke inn i bardegene og sette folk fri, som tår å vise nøye og som tår å bo fri. Det er åkken tår å være misskilt, det er åkken tår å være hoa, men det er ei kjenne okkar å være at båskaperen og båberen samsverda. Det er åkken sige eit og gjøre noe annet. Hoksan og ætfer genga alltid hånd i hånd. Lysvirer og lysstyler samsværa, og båskaper og båbere og brøver. Og det her er en syknadsdør, skulle be sammen. Herre, takk for at Paulus får ikke inn og innvikla teologiske diskusjoner for å teppa sine futsender. Men han einfalt fortalte sine søv. Hjelp åkken ikke å gjøre evangeliet og glede i bådskapen til så innvikla igjen. Jeg vil råde åkken inn og i endaleser diskusjoner og teater. Selv om det har så plass av å ha. Men heldre jeg være åpen om hvor er i det, hvor er for vær, og hvor er blevet til. Takk for at livet som vi tar ikke bare være bjerker ut ur en slavehandle og en trælehuse inn i et ungammal land, men til å være bøyen inn i en varsle, inn i en fest, at eta og drekka og dansa vi tar og i kvarnøren. Jeg tar seg for hendan varslan det som ombrøyder livet okkara. Jeg tar seg for at i hese varslene lærer vi at livet sammen vi tar og sammen vi gjør. Og i hese varslene får vi den rette bådskapen som fører til den rette livsstøyden. Og måtte vi være folk som nå vil være inne av bensinstøyden og fylt av i morgen. Jeg er ferdig ut at nå er gjerne det som vi kallar til å gjøre. At livet åpne og ærlige. Og jeg tror måste vi at han som skyner gjør noe liv. Hesa vikene. Og i Jesu navn. Amen. Lad dere synge sammen av løten. Om det er noen som ønsker å få en samtale eller forbønn, så vil jeg folk som feien vilja prata vitt og be sammen vitt. Så gjør så vel tonlager, sanger,